Hei! Jeg var på mitt første besøk i et sykehjem i dag. Virkelig? Hvordan gikk det? Var du nervøs? Ja, jeg var litt nervøs. Jeg skulle besøke bestefaren min. Han har bodd her i Bergen i 2 måneder nå. Det er hyggelig at du besøker ham. Likte han å se deg? Ja, han smilte stort da jeg kom inn i stua her. Det betyr sikkert mye for ham å få besøk. Vi satt sammen og snakket om gamle dager. Det høres fint ut. Hvordan er rommet hans? Det er lyst og behagelig, han har bilder av familien. Han liker å se på gamle bilder og fortelle historier. Noen eldre liker ofte å mimre om fortiden. Ja, og han fortalte om da han var fisker i Lofoten. Fiskeyrket har lang tradisjon i Norge, spesielt nordpå. Det visste jeg ikke. Han savner havet litt. Får han noen gang gå turer utenfor? Ja, de ansatte tar ofte beboerne ut i hagen. Bestefar liker å sitte ute når det er sol. Det er viktig med frisk luft, også for eldre folk. Jeg la merke til at personalet var veldig snille. De gjør en viktig jobb her. Mange får nye venner også. Det la jeg merke til. Bestefar har fått seg en kamerat. Så bra! Hva heter kameraten hans? Han heter Olav. De spiller kort sammen hver dag. Kortspill er populært på mange sykehjem i Norge. Ja, det gir god trening for hjernen, tror jeg. Det er sant, spesielt for hukommelse og konsentrasjon. Jeg fikk også servert kaffe og vafler her. Vafler med brunoft. Veldig norsk og koselig. Ja, vafler er nesten som en nasjonalrett. Stemningen i stua her er rolig og trygg. Det er viktig at det føles hjemmekoselig for alle. Jeg tror jeg kommer til å besøke bestefar ofte. Hei, jeg heter Ingrid. Er du klar til å ta blodprøve? Hei, Ingrid. Ja, jeg er klar. Jeg heter Erik. Har du tatt blodprøve før? Ja, flere ganger. Men jeg er alltid litt nervøs. Det er helt normalt. Mange føler det sånn. Gjør det vondt? Nei, det er bare et lite stikk. Det går fort. Ok, jeg prøver å slappe av. Supert. Kan du brette opp ermet, takk? Ja, selvfølgelig. Slik? Perfekt. Nå vasker jeg huden med litt alkohol. Det lukter sterkt. Er det vanlig? Ja, det er helt normalt. Det holder alt rent. Skal jeg knitte hånda nå? Ja, vær så snill. Da blir blodårene lettere å finne. Er du fra Oslo, Erik? Jeg er fra Bergen. Jeg flytta hit i fjor. Bergen er vakker. Jeg var der i sommer. Ja, mange turister kommer dit for å se Bryggen. Ferdig snart? Nesten ferdig. Nå kommer stikket. Pust rolig. Au! Hæ?
Det var ikke så ille som jeg trodde. Så bra. Du er veldig flink. Takk. Hvor mange glass trenger du? Bare 2 små glass. Nå er det siste. Hva skjer med blodet etterpå? Det sendes til et laboratorium for analyse. Er det vanlig å ta blodprøve i Norge? Veldig vanlig. Det skjer ofte på helsestasjon. Er vi ferdig nå? Ja, jeg setter på plaster. Du kan slappe av. Takk for hjelpen, Erik. Du var så snill. Bare hyggelig, Ingrid. Ha en fin dag videre. Takk, du også. Ha det bra. Hei, Ingrid. Hva gjør du med alle disse tingene? Hei, Erik. Jeg pakker til et nytt vinhussalg. Vinhussalg? Hvorfor gjør du det hvert år? Det er en tradisjon for meg. Jeg liker å rydde opp. Kaster du alle tingene du ikke bruker? Nei, jeg selger dem. Det er mange som trenger dem. Dessuten liker jeg å møte folk fra nabolaget. Blir du kjent med mange nye personer? Ja, i fjor møtte jeg en familie fra Bergen. Så hyggelig! Hvilke ting selger du i år? Gamle bøker, klær og kjøkkenredskaper, mest. Det er smart å selge bøker. Mange elsker å lese. Ja, og barna i gaten får ofte leker svært billig. Hvorfor ikke bare gi alt til gjenbruk? Noen ting gir jeg bort, men jeg liker selve salget. Å snakke med folk og prute er litt gøy. Pruter folk mye når de kjøper noe? Noen gjør det, noen kjøper uten å spørre. Jeg har aldri vært på vinhussalg før. Du burde komme. Det er koselig og sosialt. Er det vanlig med slike salg i Norge? Ja, spesielt om sommeren i småbyene. Folk rydder hus og selger det de ikke trenger. Er det noen regler for slike salg? Du må skrive varsel og respektere naboene. Får man lov til å selge mat og drikke også? Ja, ofte selger barna kaker eller saft. Det høres morsomt ut. Hva skal du bruke penga til? Kanskje til en ferie, eller en ny bokhylle? Bra idé. Jeg har noen ting jeg kan selge, tror jeg. Ta det med hit, da. Vi kan selge sammen. Takk, Ingrid. Jeg hjelper deg å pakke videre nå. Tusen takk, Erik. Det setter jeg pris på. Se, Lars! Jeg fant et gammelt kamera her oppe. Wow. Ingrid, det ser veldig gammelt ut. Ja, det var i en eske bak de gamle bøkene. Jeg lurer på hvem som brukte det sist. Kanskje det var bestefar sitt kamera? Det kan det være. Han likte å ta bilder. Kamera er tungt. Kjenn hvor solid det er. Materialet er skikkelig metall, ikke plastikk. Tror du det virker fortsatt? Kanskje. Jeg ser at det mangler film inni. Gammeldagse kameraer brukte filmruller.
Må vi kjøpe en spesiell filmrull da? Det tror jeg. Kanskje fra en fotobutikk i Oslo? Jeg har aldri brukt et slikt kamera før. Ikke jeg heller. Alt jeg har brukt er mobilkamera. Det blir spennende å ta bilder på gamlemåten. Bilder fra slike kameraer får ofte varme farger. Ja, bildene kan bli litt uskarpe, men veldig fine. Bestemor har kanskje gamle bilder i albumet sitt. Det håper jeg. Jeg elsker å se på gamle fotoalbum. Visste du at Norge har mange gamle fotomuseer? Nei. Hvor ligger det nærmeste museet? Et ligger i Praus museum i Horten. Det må vi besøke en dag. Nå ble jeg nysgjerrig. Kanskje vi kan prøve å ta et bilde av oss to? Med dette kamera? Jo, finne ut hvordan først. Det er sikkert vanskeligere enn med mobil. Kanskje vi finner en bruksanvisning på loftet? Eller kanskje på internett. Mange samler på slike. Jeg liker lukten av gamle ting her på loftet. Ja, det gir mange minner fra barndommen. Skal vi vise kamera til mamma og pappa senere? Ja, kanskje de vet mer om historien bak det? Hei, Ingrid. Hvordan gikk det å låne ut huset ditt? Hei, Erik. Det gikk faktisk ganske bra, takk. Var det noen problemer mens de bodde der? Nei, huset var i god stand da jeg kom tilbake. Familien som lånte huset var veldig hyggelige. Så bra. Hadde de noe spesielle ønsker? De ville gjerne låne sykler til barna. Det ordnet jeg. Å, det var snilt av deg. Fikk du en gave fra dem? Ja, de ga meg en liten bok om Oslo, byen deres. Nå har jeg lyst til å reise dit en gang. Oslo er en flott by. Har du vært der før? Nei, aldri, men jeg har hørt mye positivt. Hva var det beste med å låne ut huset? Det beste var jo å vite at noen passet på det. Og så var det hyggelig å hjelpe en familie. Ble noe ødelagt mens du var borte? Bare 1 kopp knuste. Men de fortalte om det. De la igjen penger for koppen også. Det var ærlig av dem. Hadde du forsikring? Ja, jeg hadde husforsikring, det føltes trygt. Mange nordmenn bytter hus i ferien. Visste du det? Nei, det visste jeg ikke. Det er en fin idé. Ja, det heter husbytte, og er ganske vanlig her. Jeg kunne tenkt meg å prøve dette igjen. Hvor lenge var familien i huset ditt? De var her i 2 uker. Jeg var på besøk hos søsteren min. Savna du hjemmet ditt mens du var borte? Litt, men det var greit å bo et annet sted også. Hvordan fant du familien som lånte huset? Jeg brukte en nettside for å leie ut hus. Var det enkelt å finne en familie der? Ja, mange er interessert i å bytte eller leie hus. Det høres ut som en god opplevelse. Ja,
Jeg vil anbefale det til andre også. Hei, velkommen til vårt bilutleiekontor. Hei, jeg trenger å leie en varebil for å flytte i dag. Selvfølgelig. Har du bestilt på forhånd? Nei, jeg kom bare innom nå. Det går fint. Hvor stor varebil trenger du? Jeg tror en mellomstor varebil passer for meg. Skal du flytte langt, eller bare i Oslo? Jeg flytter bare til en annen bydel i Oslo. Flott. Da kan du velge mellom diesel eller elektrisk. Har dere elektriske varebiler? Ja, det har vi. Mange velger det for miljøet. Høres bra ut. Hvor langt kan jeg kjøre med den? Du kan kjøre omtrent 250 kilometer før lading. Så det holder fint for meg. Kan jeg reservere nå? Selvfølgelig. Kan jeg få navnet ditt og førerkortet ditt? Ja, jeg heter Per Olsen, og her er førerkortet mitt. Takk, Per. Hvor lenge trenger du bilen? Bare for i dag. Kanskje 6-7 timer. Du kan få dagsleie. Trenger du flytteesker også? Ja, det hadde vært fint. Hvor mye koster de? De koster 20 kroner per eske. Vil du ha 10? Ja, 10 esker er bra. Har dere sekketralle også? Ja, det har vi. Den følger med uten ekstra kostnad. Perfekt. Det gjør ting mye enklere. Husk å ta bilder av bilen før du kjører. Det anbefaler vi. God idé. Det skal jeg gjøre. Må jeg fylle strøm før jeg leverer bilen? Ja, vennligst lade opp til 80% før innlevering. Takk for informasjonen. Når stenger dere i dag? Vi stenger klokka 8 i kveld. Da rekker jeg det. Jeg er spent på å bruke elvarebilen. Det er veldig populært i Norge nå. Mange velger elbil. Ja, jeg har hørt det. Takk for hjelpen din. Bare hyggelig. Lykke til med flyttinga, Per. Hei, Ingrid. Hvorfor har du ikke TV i stua lenger? Hei, Ole. Jeg bestemte meg for å fjerne den forrige uke. Virkelig? Hvorfor det? Jeg trodde du likte å se TV. Jeg gjorde det før, men jeg følte at jeg brukte for mye tid. Jeg forstår. Hva gjør du nå om kveldene, da? Jeg leser bøker, hører på musikk eller går tur. Det gir meg mer ro i hverdagen. Savner du ikke å se nyheter eller serier? Noen ganger savner jeg å se nyheter. Men jeg kan lese dem på nett i stedet. Ser du aldri film nå, da? Jo, av og til ser jeg film på PC-en min. Det er kanskje sunt å ta en pause fra skjermen. Ja, jeg blir mindre stressa uten TV. Det er også fint å prate mer med familie og venner. Det høres fint ut. Lager du oftere middag nå? Ja, jeg lager middag fra bunnen av nesten hver dag. Jeg prøver nye oppskrifter og koser meg med det.
Imponerende. Jeg spiser ofte foran TV-en. Det gjorde jeg også før. Men maten smaker bedre nå. Har vennene dine reagert på at du ikke har TV? Noen blir overrasket, men de blir vant til det. I Norge ser de fleste på TV om kvelden, vet du. Ja, det stemmer. Men mange liker også å gå tur. Nordmenn elsker jo naturen og frisk luft. Det er sant. Kanskje jeg skal prøve det samme. Du kan komme på besøk, og vi kan spille brettspill. Det vil jeg gjerne. Jeg kan ta med yatzy neste gang. Det høres gøy ut. Kanskje vi kan lage pizza også? Ja, la oss gjøre det. Ingen TV, bare hyggelig selskap. Det er min nye regel. Mer tid sammen, mindre skjerm. Jeg liker den regelen. Kanskje jeg prøver det selv. Kom gjerne innom til helga, Ole. Dette bordet ser så festlig ut. Hva feirer vi? Det minner meg om da jeg arrangerte en overraskelsesbursdag. Virkelig? For hvem da? For min venn Anders. Han visste ingenting. Hvordan klarte du å holde det hemmelig? Det var vanskelig. Jeg måtte være veldig forsiktig. Jeg sendte hemmelige meldinger til vennen hans. Var mange mennesker invitert? Ja, vi var 10 personer. Familien hans også. Hvor holdt du festen? Vi hadde den hjemme hos meg i Oslo. Dekorerte du hele huset? Ja, jeg kjøpte ballonger og pyntet med flagg. Norske flagg? Det gjør vi også på bursdager hjemme. Ja, og jeg lagde bursdagskake med krem. Imponerende. Var det bløtkake? Ja, bløtkake med jordbær. En ekte klassiker. Hva sa Anders da han kom inn og så alle? Han ble helt stille. Så begynte han å le og gråte litt. Helt så fint. Fikk han bursdagssang? Selvfølgelig. Vi sang hurra for deg veldig høyt. Visste du at den sangen ble skrevet av Margrethe Munthe? Ja, det lærte jeg faktisk da jeg planla festen. Hva fikk Anders i gave? Han fikk billetter til konsert med sitt favorittband. Han ble kjempeglad for det. Laget du mat også? Ja, vi hadde pølser, potetsalat og brus. Det høres ut som en typisk norsk bursdag. Ja, det ble en minneverdig dag. Skal du arrangere flere overraskelser? Kanskje. Det er mye jobb, men veldig gøy. Neste gang må jeg bli invitert. Selvfølgelig. Du står øverst på lista. Åh, Mari, det er så varmt i dag. Lars, jeg svetter hele tiden. Vi trenger hjelp. Hva syns du om å leie en aircondition? Leie en aircondition?
Det høres smart ut. Vet du hvor vi kan leie en i Oslo? Jeg tror Elkjøp tilbyr leie. Kanskje også Power. Kanskje vi burde ringe og spørre om prisene? Ja, god idé. Det er visst 30 grader ute nå. Vi trenger virkelig frisk luft her hjemme. Vi har jo aldri hatt aircondition før. Nei, i Norge trenger vi det vanligvis ikke. Men sommerene blir varmere hvert år. Så rart. Det er nok klimaendringer, sier ekspertene. Ja, jeg så det på nyhetene i går kveld. Vil du ha aircondition i stua eller soverommet? Kanskje i begge. Men stua er viktigst. Vi kan teste i stua først, så ser vi om det hjelper. Tror du det blir mye støy? Jeg tror ikke det. De nye modellene er stillegående. Det er bra. Jeg liker ro når jeg leser. Kan du hjelpe meg å finne gode tilbud på nett? Selvfølgelig. Vi kan sammenligne priser. Vi bør også sjekke om det er gratis levering. Ja, og om vi må hente selv eller ikke. Jeg håper det er enkelt å montere også. Det pleier jo å følge med en liten bruksanvisning. Visste du at i Spania har nesten alle aircondition? Nei, det visste jeg ikke. Det gir mening der. Her er vi jo ikke så vant til varme som i Sør-Europa. Nei, men kanskje det blir vanligere her også. La oss bestille en nå, før alle blir utsolgt. Helt enig, Lars. Det blir deilig med litt avkjøling. Takk for hjelpen, Mari. Dette blir bra. Hei, Anders. Kan jeg fortelle deg noe viktig? Selvfølgelig, Maria. Hva er det? Jeg har bestemt meg for å prøve å adoptere et barn. Virkelig? Det er en stor avgjørelse. Ja, jeg har tenkt på det lenge. Jeg føler meg klar for å bli mamma nå. Det er mange barn som trenger et hjem. Det syns jeg også. Jeg vil gi et barn en trygg familie. Vet du hvordan adopsjonsprosessen i Norge fungerer? Litt. Jeg må først sende inn en søknad til kommunen. Så må jeg gå på kurs og snakke med en saksbehandler. Det høres ut som en lang vei. Ja, det kan ta tid. Kanskje over 1 år? Vet du om du vil adoptere fra Norge eller fra utlandet? Jeg tenker mest på å adoptere fra Norge. Det er mange norske barn som trenger noen. Det er sant. Du har så mye å gi. Takk. Det betyr mye å høre det fra deg. Har du fortalt familien din om dette? Ja, jeg snakket med mamma og pappa i går. De ble litt overrasket, men de støtter meg. Det er flott. Mange foreldre hjelper til med barnepass. Jeg håper de vil det. Det betyr mye med støtte. I Norge får adoptivforeldre permisjon, som andre foreldre.
Det visste jeg ikke. Det er en fin ordning. Ja, jeg får tid til å bli kjent med barnet. Har du noen gang jobbet med barn før? Ja, jeg var frivillig i et fritidshjem i fjor. Da har du erfaring. Det hjelper mye i prosessen. Tror du jeg klarer dette? Jeg er sikker på at du blir en god mamma, Maria. Tusen takk, Anders. Du er en god venn. Bare hyggelig. Jeg gleder meg til å høre mer.